Hei, mitt navn Jimmy Vika. I dag skal vi snakke om konkurranseplan. Hvordan bør du legge opp løpet for å få mest mulig ut av ditt utgangspunkt? Og vi skal også snakke om hva du bør gjøre mellom løpene. Altså i forhold til hvile, mat og alt det der. Når det gjelder selve løpet, så er det viktig å ha en plan. Man skal løpe langt, man skal løpe 73 kilometer, og man må gjerne legge opp litt annerledes her enn man gjør på eksempelvis da en halvmaraton eller et maraton. Det er ikke alltid like lett å ha negativ splitt på et ultraløp. Dette blir også veldig spesielt i forhold til at det er delt opp i tre distanser. Jeg vil anbefale å prøve å løpe jevnt, det vil si holde en viss kilometertid så lenge du klarer. Jeg tror de fleste vil oppleve at kilometertiden vil gå litt opp på den siste 10 kilometeren. Sånn er det bare i et ultraløp. Så jeg tror det er viktig å ha en plan, og så er det noe med det. Altså, dette her blir en folkefest, og man starter med mange tusen andre. Det er veldig fort gjort å bli dratt med i starten her. Man har lette bein, det er god stemning, musikk, og man blir dratt med, gjerne litt for raskt. Og så er det sånn at man kjenner jo gjerne ikke om man har hatt en for rask åpning før det har gått både en time eller to eller tre på et løp som dette her. Så løp disiplinert er hovedregelen å ta med seg.